Vegansk sjømat. Hva er det? Halla YouTube, Mathias her igjen, og i denne videoen så har jeg lyst til å snakke litt om sjømat. Det første mange spør om når man sier at man ikke spiser kjøtt, er jammen spiser du fisk? Og for mange mennesker så er liksom kjøtt og fisk to forskjellige ting, sikkert fordi det smaker så forskjellig. Men for meg så betyr bare kjøtt muskelmasse eller kroppsdeler fra et dødt dyr. Så for meg så er også fisk kjøtt. Og som veganer så spiser jeg ingen dyr, heller ikke fisker, bløtdyr eller skalldyr. Men det har ikke alltid vært sånn. Dette var dyr som jeg var glad i å spise. Jeg likte å dra på fisketur. Jeg har drept masse fisk med mine egne hender. Men siden fisk føler minst like mye smerte som pattedyr, så er det i fortida nå. Men jeg vet at det er mange som tenker at dette er det de kommer til å savne mest dersom de slutter å spise dyr. Den gruppa av folk har til og med et navn, pesketarianere, som vil si at man spiser fisk og sjødyr, men ikke andre dyr. Før jeg går inn på hva, så må jeg få si litt om hvorfor. Jeg tror at siden fisker, skalldyr og blekkspruter er så forskjellige fra oss mennesker utseendemessig, så er det mye lettere for mange å være apatiske mot akkurat disse dyra. Og så blir apatien og de rettferdiggjørelsene vi kommer opp med innarbeidet i oss og forsterket over tid jo lengre vi spiser dem. Men man trenger ikke nødvendigvis å synes synd på eller å være glad i dyra personlig for å skjønne at vi bør la de få være i fred. Man trenger for eksempel ikke å være glad i barn personlig for å skjønne at barnemishandling er galt. Hvis man tenker nok over det, så burde det at de har nervesystemer og smertereseptorer være gode nok grunner til at vi ikke skal påføre dem unødvendig lidelse. Uansett hvordan de ser ut. Fisken bryr seg bare om hva den opplever og føler, ikke om hva vi syns om den, eller hvilke rettferdiggjørelser vi kommer opp med. Vold er ikke greit, selv om ofrene er stygge. I tillegg så ødelegger fisking planeten vår. Store deler av plasten i havet er fiskenett, og dette dreper også de søte dyra som folk flest allerede har empati med. Men det gode nyheten er at man ikke trenger å gi slipp på disse smakene, selv om man slutter å bidra til denne lidelsen. Vi kan fint få i oss de samme smakene og næringsstoffene ved å få i oss sjøgrønnsaker og alger. Fisken får jo disse næringsstoffene og smaken sin fra et sted, så ved å gå til de samme kildene direkte og kutte ut mellommannen, så kan vi fortsatt spise mat som smaker som fisk. Så siden dette er ting jeg liker å spise, og siden jeg prøver å konvertere pesketarianerkjæresten min, så langt uten hell, selv om hun liker det jeg lager, så hadde jeg lyst til å samle alle alternativene jeg så langt har kommet over i en egen film. Dette er altså ikke en komplett guide til vegansk sjømat. Det finnes mange flere ting man kan spise, og det kommer jo nye produkter hele tiden, men dette er altså en komplett guide til de alternativene som jeg vet om og har prøvd så langt. Så hvis du som ser på vet om andre ting, så vær så snill å kommentere på denne videoen og fortell meg det, så at jeg også får prøvd mer sjømat selv. De siste par årene så har utvalget av veganske produkter eksplodert, så jeg må si jeg kjenner på en veldig stor takknemlighet for alle veganerne som har banet vei for dette, og som lenge måtte klare seg på ris og bønner. Men selv om mye har skjedd på den fronten de siste årene, så er sjømat det feltet som fortsatt henger litt igjen. Erstatningene finnes, men de er ikke like lett tilgjengelige som andre plantebaserte kjøtttyper. Og det er også veldig synd, siden dette er de dyra som det spises mest av. I året så spiser mennesker ca. 80 milliarder landdyr, mens når det kommer til sjødyr, så er det snakk om et par billioner. Så det vil altså si flere milliarder dyr hver eneste dag. Så hvis jeg kan bidra litt til å hjelpe noen å slutte med dette, så vil jeg gjerne det. Jeg vil ikke snakke for lenge om ernæring, men siden myten om at vi trenger å spise fisk og drikke tran for å være sunne, fortsatt lever i beste velgående, selv om vitenskapen for lengst har konkludert med det motsatte, så føler jeg at jeg må si litt. Det finnes flere næringsstoffer i sjødyr, sjøgrønnsaker og alger,
Men de to næringsstoffene som mange ofte tror at vi må få i oss fra fisk jod og omega-3. Alle sjøgrønnsaker gode kilder til jod, så i stedet for å spise fisk 3 ganger i uka, så spiser jeg sjøgrønnsaker cirka like ofte. Kelp en type sjøgrønnsak jeg ikke har prøvd, med ekstremt mye jod. Så akkurat den typen bør du ikke spise for mye av, eller spise for ofte, men det trenger du ikke å tenke på med de andre og mer vanlige sjøgrønnsakene. Hvis man ikke liker sjøsmak, så det jo bare å ta tilskudd i stedet. Jeg tar uansett et vegansk multivitamintilskudd, så skulle jeg slurve litt med sjøgrønnsakene i perioder, så vet jeg at jeg uansett dekka. Omega-3 finnes det i et større utvalg av lettere tilgjengelige varer. Gode kilder for eksempel valnøtter, hempfrø, kverna linfrø, kverna eller bløtlagt chiafrø. Men så finnes det visst også forskjellige typer omega-3-fettsyrer, og hvis jeg har skjønt det riktig, så det visst ikke alle menneskekropper som klarer å omdanne nok fra disse kildene til en av de essensielle formene. Så det visst ikke alle som trenger det, men bare for å være på den sikre siden, så kan det også være lurt å få i seg litt omega-3 fra alger. Det kan man få tak i samme tilskuddsform som tran, med kapsler for eksempel. Det lukter og smaker helt likt, pluss at man da i tillegg ikke får i seg de giftige avfallsstoffene fra fisk. Så dette tilskudd jeg tar iblant, bare for å være på den sikre siden. Men når jeg sjekket meg før jeg begynte med dette, så hadde ikke jeg noe omega-3-mangel. Akkurat nå så bruker jeg litt hempolje innimellom i stedet, fordi jeg fikk den gratis av de som jeg kjøper tilskudd av. Nok om det. Nori sjøgras nok den vanligste formen. Den kommer ofte som sånne ark. Det det de pakker inn sånne sushi-maki-ruller med. Så vegansk sushi har også fiskesmak. Dette de 3 formene for nori jeg har nå. Sånne ark. Her har jeg det i litt sånn tørka form, som lett å grinde opp og bruke som krydder. Og så her har jeg det som sånn stekt sjøgraschips. Wakame en annen type, som man ofte også får sammen med sushi. En sånn her boks med 80 gram koster kanskje mellom 20 og 30 kroner. Men så fant jeg en kilo for litt over 100 kroner på Scanasia. Tenkte jeg, yes, det var smart kupp, men det var litt upraktisk da, fordi jeg må jo tine hele, selv om jeg bare bruker litt av det. Så jeg tror jeg tiner den nå, og så har jeg den på mange små bokser og fryser ned etterpå da. Sjødruer, det både en type sjøgrønnsak og alge. Mens de typene jeg har nevnt så langt gir litt mer fiskesmak, så gir sjødruer faktisk mer smak av muslinger. Altså blåskjell, kamskjell, østers og så videre da. Og man får en 10-pakning med sånne poser for 180 kroner på A-Food Market. Sjødruer skal legges i vann, og så i løpet av et par minutter så blir de en del større da. Så 18 kroner for en sånn bolle som det her jo ikke så alt for gærent da. Så dette de sjøgrønnsakene jeg har i hus nå, og de jeg har prøvd, men det finnes som sagt flere typer da. Så her ser dere et par ferdigprodukter som jeg fan av. Når jeg så denne i butikken så måtte jeg bare prøve. Veldig sjukt å spise noe som smaker helt likt som kaviar. Og det rart, fordi jeg sluttet å like kaviar før jeg ble veggis, men når jeg spiste den her så smakte det sånn som kaviar smakte da jeg likte det. Så det var morsomt da. Og ja, min altetende bror sa også at denne var like god som kaviar. Skagenrøre, veldig god. Det derfor den tom, som dere ser. Men den har til og med noen sånne små biter inni seg som ser ut som fiskeegg. Veldig god. Koster 40 kroner på Meny. Hvis man vil ha litt sånn skagenrøreaktig smak, litt billigere, så har jeg også prøvd å blande den her, Vigiar, med vegansk potetsalat. Også veldig godt. Vivera pleide i hvert fall å ha en fiskefilet som minnet litt om sånn fish and chips, som jeg og dama likte godt. Men jeg har ikke sett den i butikkene på evigheter, så jeg vet ikke om de fortsatt selger den. Noen som vet om den å få tak i noen plass. I filmen min om norsk husmannskost så prøvde jeg jo å lage fuskegrateng for første gang. Det var veldig godt. Veganmisjonen sin oppskrift.
Kjæresten min hadde ikke smakt fiskegrateng først, men hun likte fiskegrateng veldig godt, og hun likte ikke fiskegrateng når hun prøvde det. Yes! Tofu har jo den fordelen at det ikke smaker så mye, sånn at da absorberer det smakene av det som vi tilsetter det. Så litt sånn som at folk krydrer kjøtt med plantekrydder for at det skal smake godt, så går det an å bruke de samme krydderne som vi ville ha brukt på kjøtt på plantemat. I tillegg til fiskesmaken fra sjøgrønnsakene. Toe fish and chips, eller no fish and chips, går det an å lage med tofu. Eller som jeg har prøvd, kan man lage tofu-laks. Nei, det er ikke. Ser du hva det er? Det er jo fisk. Det er jo fisk. Men du spiser ikke det? Da farger jeg tofuen rød med rødbetvann, eller vann fra rødkålen min. Det smaker ikke akkurat som laks. Laks er jo ganske fett og saftig, mens tofu blir litt mer sånn fast. Men for noen er det jo gøy at det ligner i utseende, og det smaker i hvert fall fiskete. Not exactly tastes like salmon though, because it's not salmon. But it has this like I'm not gonna say fishy flavor, but not fishy, fish flavor. But it's good. Like not just like tofu either. Fish-ish. Fishish. Do like thin slices of it, so it could absorb more of the nori stuff. Veganeren.com har flere oppskrifter som du kan prøve. Jeg har så langt bare prøvd en av dem, men de har også en oppskrift på tofu-laks og skagenrøre. Det har jeg jo spist, men ikke dem sin. Den oppskriften deres jeg har prøvd er røkt gulrotlaks, som er den kjøtterstatningen jeg må si ligner mest på originalen av de jeg har prøvd. Veldig sjukt at man kan få gulrot til å smake som røkelaks. Hemmeligheten er da sjøgras sammen med liquid smoke, konsentrert røykaroma. Og så er det litt andre ting oppi også da, ikke sant? Salt, olje, litt saus, eddik, dill. Men synes ikke dere også at røkerot hadde vært et bedre navn enn gulrotlaks? Eller hva tenker dere? Bare forslag. Jeg tror grunnen til at jeg ikke har laget noen av de andre oppskriftene deres enda er fordi jeg ble så fornøyd med akkurat den her, så jeg har bare lagd den flere ganger. Fordi det smakte så sjukt likt. Og det sa min altetende familie også, at det smakte veldig likt som røkelaks. Her ser dere ting jeg hadde med hjem til familien i jula. Sylta rødløk og tofurøre til høyre der, ved siden av røkeroten. Og til venstre der ser dere mitt forsøk på vegansk sursild. Sursild likte jeg å spise i jula før. Dette er altså min egen eksperimentelle oppskrift. Jeg har sylta rødløk før, så jeg bare gjorde det samme med vanlig løk, altså med vann, sukker og eddik. Og så siden artisjokkhjerter funket så bra i fiskegrateng, så prøvde jeg det her også, sammen med litt sitron for å gjøre det surt, og salt og sjøgras. Det smakte ikke helt likt som sursild, men det lignet litt og ga veldig sånn assosiasjon til det da. Veganeren.com har også oppskrift på nokrell i tomat og tullfisksalat, som jeg også må få testet å lage. Da jeg bodde i Kristiansand i 2013 til 2016, så husker jeg at der kunne det være helt latterlig billig for tunfisk. 2 kroner boksen noen ganger, så der spiste jeg kanskje en boks med tunfisk nesten hver dag. Stakkars dyr og stakkars leveren min. Så tullfisksalat må jeg altså få testet å lage. Men jeg har sett på nettet at noen steder i verden har kommet litt lengre på dette feltet og lager veganske tunfiskbokser og fileter som ser helt ut som laks og så videre. Jeg har ikke sett dette i noen butikk, men jeg har sett i flere nettbutikker, så det må jeg også bestille og teste. Jeg har bare ikke landet på hvilke typer jeg i så fall bør kjøpe. Noe som har noen å anbefale. Fikk jeg bare lyst til å nevne til slutt også den veganske fastfood-kjeden som hadde startet opp i England nå, No Catch, som lager sånn toe fish and chips og andre ting. Så det har vært veldig kult da om de eller noe tilsvarende etter hvert sprer seg hit. Sånn, sorry hvis dette ble langt, men jeg hadde lyst til å være grundig. Og igjen, gjerne legg igjen en kommentar hvis du vet om annen vegansk sjømat enn det som jeg fikk med i denne videoen.